du er. En hund. Ja, trave. Ja, trave. Flink dere er. Ja, det er tøft. Hun har ikke sal på. Hvorfor sitter hun uten sal? Hun ble sånn der måltid. Ja. Se da, hvor flink. Hun sitter nede også, da. Er det gøy? Ja. Den store hesten, sant? Så gøy. Ikke det stilig? Hun er 4 år på neste uke. 4 år og kan ri. Rir uten sal. Ja, første gang uten sal i voltige-hjorten. Er det gøy? Bytte hånd da. Ta ut den andre hånden litt også. Hun må ta begge håndene bare. Jeg tror ikke hun klarer begge. Nei, det er umulig.